Snakk om syken er en 100% anonym chattetjeneste for de som har vonde tanker og følelser som de har behov for å snakke om. Noen av dem føler seg veldig håpløse, de er mørke til sinns, de driver med selvskading eller har selvmordstanker. Det er sjelden at ting blir bedre av seg selv, så det må begynne å sette litt ord på det som er vanskelig. Det gjør det ofte til at ting kan bli litt lettere. Det å ta tak i de vonde følelsene er ekstra viktig. Det å kunne komme til oss og snakke med en trygg voksen person kan gjøre at du kan få det bedre i livet ditt. Om det er tunge problemer du sliter med og har slitt med lenge, eller om det er noe vondt du har opplevd på skolen akkurat i dag, så er vi her for å prate med deg.